State attenti, le promozioni iniziano stasera. Sammen. Og igjen må vi si hjertelig velkommen. Og det er et stort privilegium å kunne stå framfor en sånn forsamling. Men samtidig så skulle jeg jo i dag ønske at kallet til å si det som skal sies, ble lagt på noen annen. Men nå hviler det nå på mitt legeme, så får jeg bare utføre det på beste måte. Og tusen takk til Maja. For dine velvalgte ord om, om Ellen G. White, og viktigheten av å oversette hennes skrifter. Du vet På reformasjonstiden så utviklet disse en gruppe som de kalte for lutheranere. Og senere så kom det kalvenister. Og så kom det milleritter. Og denne forsamlingen her i dag, de er elenitter. Jeg tror de fleste av oss er elenitter. Er vi ikke? Jo da. Og denne her boken Jeg så det var, noe, det var, det var noen som hadde skrevet et, en, en sånn En sånn anbefaling på denne boken her. En KJ. Og jeg tror han står for det som står her. Dette er den viktigste boken som er blitt gitt ut i Norge de siste årene. En superbok som er av største betydning for tiden vi lever i. Ellen White sine skrifter er veldig viktig. Og jeg tror Når vi kommer mot de siste timer av denne jordens historie, så vil vi se hvordan hennes ord til fulle vil bli oppfylt. Det er veldig mange alvorlige ord i hennes skrifter. Og jeg har tenkt å legge frem noen av de alvorlige historiene som hun har skrevet. Når hun f.eks. skrev den boken 'Mot historiens klimaks', så skriver hun at djevelen prøvde å drepe henne i den prosessen. Og den episoden som jeg skal trekke frem her nå Der eh, prøvde også djevelen å drepe henne. For det var avgjørende å få frem disse ordene, som hun skrev ned, og som hun uttalte, og som hun spredte Disse ordene de skal jeg prøve å formidle på en, eh, på en forståelig måte. Og må Gud hjelpe meg. og Derfor vil jeg gjerne starte med å be til Gud. Kjære Far i himmelen. I Jesu Kristi dyrebare navn så takker vi deg for dette stevnet. Vi takker deg for det at du er så god og full av kjærlighet. Men vi ser dette voldsomme behovet for Din Hellige Ånd, som kan renske opp i våre hjerter og i vår samvittighet. Som kan fortelle oss den veien vi burde gå. Jeg ber deg nå, gode Gud, at du må sende Den hellige ånd til oss. Og at du må hjelpe meg å si det som skal sies. Jeg takker og jeg priser deg for alt i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Ja Profetien om Omega-ånden. Og Da syns jeg det er naturlig å starte helt ifra begynnelsen. Du vet det var en bevegelse som vi kaller for millerittbevegelsen. De eh, kristne fra alle forskjellige kirkesamfunn i Amerika de flokket seg rundt William Miller. Og Det var en sensasjonell, stor økumenisk bevegelse. Jeg tror faktisk talt det er den største økumeniske bevegelse i kristendommens historie opp til den tid. Det var ca. 200 pastorer og prester som kom fra de forskjellige kirkesamfunn og slo seg i lag med William Miller. Hans forkynnelse og hans skrifter hadde rørt deres hjerter. Og de bestemte seg for å dra i lag med ham og gi dette siste advarselsbudskap til det amerikanske folket. Man mente at det var Representert mennesker fra alle nasjoner i USA. Så det kunne godt være Hvis budskapet kom ut til USAs befolkning, så kom det på en måte ut til hele verden. Det var tankegangen. Men så viste det seg det at eh, han hadde tatt feil på et punkt. Og disse milerittene hadde tatt feil på et punkt, ja, vi kan si et vesentlig punkt. Men de hadde det riktig på et annet punkt. De var riktige når det gjaldt datoen. Når det gjaldt tidspunktet for denne profetien som de hadde gransket i Daniel kapittel 8 og i kapittel 9 Men de tok feil når det gjaldt selve hendelsen, at Jesus skulle komme igjen. For han kom ikke igjen. Men Jesus beveget på seg, så det er nok riktig. Han dro til et sted, men han dro ikke til denne jorda for å komme tilbake annen gang. Han dro inn til det aller helligste i den himmelske helligdom. Og Det fikk man jo lys over senere, og det utviklet seg en liten flokk ut av denne skaren som kanskje telte 100 000 mennesker. Og etter skuffelsen så ble disse milrittene foraktet av folk i Amerika, og de gjemte seg nok i sine hjem i dagevis etterpå. For Noen hadde til og med solgt åkeren sin nå. De hadde gitt vekk tingene sine. for De sa nå skal vi bare være her på jorda en uke til, for Jesus kommer igjen. Og det var veldig veldig ydmykende for dem. Og de ble latterliggjort. Men blant dem så var det en bitte bitte liten skare, kanskje 50 eller 100 stykker, som står fast på dette med datoen. Den stemte, og de sjekket og kryssjekket det på alle mulige måter. Det måtte være noe som skjedde der i 1844. Det kunne ikke være noe annet. Og Så kom de frem til at det, selvfølgelig. Jesus gikk inn til det aller helligste som vår ypperste prest. Som korresponderer med det som skjedde i Det gamle testamente på den store forsoningsdagen. Type og antitype. Og disse få som holdt fast på datoen. De kan du tro ble latterliggjort. Ikke bare av Amerikas befolkning, men også av millerittene. Så det var den mest ydmyke gjengen du kunne treffe på i hele Amerika. De ble foraktet av de som ble foraktet. Og der startet den bevegelsen som du og jeg er en del av. For en ydmyk start. Det kunne ikke bli en verre start. Men gjett om Gud har velsignet dette folket. Gjett om Gud har velsignet dette folket. Og du vet hvilket arbeid dette folket driver rundt i denne verden. Det er bare Den romersk-katolske kirke som driver et større helsearbeid. Det virker som det er bare Den katolske kirke som driver et større utdannelsesarbeid. i denne verden. Og det er kun den katolske kirke som driver i flere land enn syvendedagsadventistene driver i i dag. Og vi kan takke mye av dette til Herrens tjenerinne Ellen G. Wight. For hadde vi ikke fulgt hennes råd, så hadde vi ikke vært den bevegelsen vi er i dag. En bevegelse som det blir lagt merke til. En stor, stor bevegelse som startet som en liten flokk. I begynnelsen så var det ekstremt mye fanatisme blant disse 50-100 personene. Ellen White, som ble kalt til å være en profet der med sitt første syn i desember 1844 Hun måtte reise rundt til disse små flokkene som var spredt på østkysten av USA. Og så måtte hun irettesette og så måtte hun ta ferde med disse ekstremistene. Som prøvde å ødelegge den flokken som allerede var veldig veldig liten til å begynne med. Men hun sto på, og Gud velsignet henne. Og seieren brøt igjennom. Og disse bibelstudiene de første sabbatarianske dags, eller adventistene holdt på med, de skjedde under ekstra, ekstraordinære omstendigheter. De satt der til langt på natt, noen ganger gjennom hele natten, og så studerte de Bibelen. Og så kom de til en dead end, hvor, hvor ikke de ikke fant ut mer. Og så tenkte de Hva gjør vi? Og så kom Ellen White i et syn. Og så fikk hun se løsningen på problemene. Og Hun kunne ellers ikke forstå disse skriftstedene. Mens de holdt på å studere disse tingene, så var det helt låst for henne. Og igjen og igjen så kom Hun kom oss til unnsetning, og det var Gud som velsignet det gjennom henne. selvfølgelig. Og På den måten så ble våre pilarer hamret ut. Den ene etter den andre. Og de pilarene de står fast til denne dag. Selv om mange har prøvd å rikke på de og ødelegge disse pilarene, så står de der. Og det er vidunderlig godt. Vidunderlig godt. Disse bibelstudiene de var mirakuløse. Og derfor De som var nærmest Ellen White, de visste at hun var en Herrens tjenerinne. De visste at hun var en sann profet. Ellen G. White. Vi må ikke løfte henne opp altfor høyt. For hun var bare en tjenerinne. Men jeg tror faktisk at alt er sant, det som en bok hadde som tittel for lenge siden. The greatest of all the prophets. Selvfølgelig. Jesus er den største profeten. Men etter Jesus så tror jeg faktisk talt at Ellen White fikk utrettet mer enn alle de profetene vi kan lese om i Det gamle testamentet. Litt av en påstand. Moses var stor. Jeremias var stor. Daniel var stor. Alle var de store. Men Ellen White hun ble den siste av dem. Og hun skulle gjøre store ting i Herrens kraft. Menigheten. Som vi i dag tilhører. Den vokste og den vokste. Og den spredde seg til å bli en internasjonal bevegelse. Og Vet du noe, at Norge og Danmark var noen av de første landene utenfor USA som startet institusjoner, som startet et organisert arbeid? Nesten så vi var utvalgt til det. Jeg vet ikke, men forunderlig forunderlig. I dag så er det jo en massiv bevegelse over hele verden. Og det startet i USA, og så spredte det seg til Norge. Og så sendte de over en offisiell misjonær til Europa som heter John N. Andrews. Og Ellen White kalte ham for den beste mannen i våre rekker. Og han gjorde et vidunderlig arbeid der på kontinentet. Men så kommer det en krise oppi alt dette, en krise om rettferdiggjørelse ved tro. Og Så får vi altså definert vårt budskap enda klarere. For Det viser seg det at vi hadde vært noen legalister. Vi hadde satset på loven istedenfor på Guds nåde. Og Det kom så klinkende klart frem der i 1888-budskapet. Og Så hadde vi glemt å legge inn den tredje engelsk budskap i rettferdiggjørelse ved tro. Slik at Det som kom ut av 1888-budskapet, det er det at det når vi kombinerer rettferdiggjørelse ved tro og, de, og den tredje engelske budskap, så har vi kanonkulen for den siste tid. Vi er i en lunken tilstand, og en venn av meg sa han trodde ikke lenger at et jordskjelv kunne, kunne vekke oss opp. Det vi trengte det var en atombombe. Men når den treffer oss, og vi går ut med den tredjegjengels budskap i kontekst av rettferdiggjørelse ved tro. Og Løfter Jesus opp for denne verden, så kan jeg bare fortelle Da blir det sveis på sakene. Og Jeg gleder meg helt vilt hvis jeg får lov til å leve til den tid. Er det så med deg også? Vidunderlig, vidunderlig. Battle Creek, Michigan, USA. Der skulle det komme til å utfolde seg dramatiske scener. Den var Hovedstaden til SDA, syvendedagsadventistene. Battle Creek. Der startet arbeidet for alvor, der ble vi organisert, der fortsatte vi helt til århundreskiftet. Og der etablerte vi oss massivt, kanskje litt for mye. Battle Creek senatorium ble bygd, Battle Creek College ble bygd, helsekostfabrikk som vokste enormt. Review and Harold Publishing Association hadde sitt hovedkvarter der. The Dime Tabernacle, som kunne huse 3000 mennesker, og som ble bygd opp av at folk ga en sånn tyvesenter hver. Og Mange tyvesentre. Og den ble bygd opp et stort, stort en stor, stor menighet. Og så hadde generalkonferansen sitt hovedkvarter der i Battle Creek. Og det ble det som vi kaller en SDA-getto. Er det noen som har bodd i en SDA-getto? Det er et veldig spesielt sted å bo i en SDA-getto. Det er akkurat som når du skal spise en god middag, og så har du tre poteter der på platen din, og så legger du alt saltet på én potet. Og da smaker det spesielt. Og derfor skriver Ellen White at vi må spre vårt arbeid. Vi må spre det utover. Vi må spre det Det var også frokostblandingens hovedstad, denne Battle Creek. Og det er en interessant by å besøke. Og de lever fortsatt på minnene fra det 19. århundre, de som i dag bor der. 'Budskapet, det sprer seg til andre deler av verden'. Ja, et massivt Et massivt budskap. Og en massiv spredning. Her har vi altså et bilde fra Battle Creek sanatorium. Og Det var den type jobb jeg ikke hadde så lyst til på, på Fredheim. Jeg føler meg ikke kompetent til den slags. Men stort var dette. Her har vi et lite bilde av Battle Creek sanatorium. Og mange mange kjendiser fra USA og fra Europa de kom for å slappe av der. for å... Samle krefter til et aktivt liv. Mange mange, Du kan nesten ta det alfabetisk nivå. De fleste kjendiser ja, hadde vært på Battle Creek sanatorium. Og uh, det, Der har vi altså hovedpersonen i Battle Creek sanatorium. Han heter John Harvey Kellogg. Og han er akkurat som paven i hvitt og midt på bildet, fremst. Og det var litt av en pave inni denne John Harvey Kellogg. Han er omgitt her av respektfulle leger og andre høyverdige personer. Doktor John Harvey Kellogg, Battle Creek-sanatoriumsleder. Dette sanatoriet det var i verdensklassen. Det var et av de beste sanatorier i verden. Det var stort og det var eksklusivt. Og de hadde en av de beste, beste legene i verden. Ja, Berømte gjester og ifølge Ellen White verdens beste lege. Og han var dyktig. Han var ufattelig dyktig, denne legen John Harvey Kellogg. Han grunnla American Medical Missionary College i 1895. Et veldig respektabelt college på den tid. Han var en helsereformator til fingertuppene. Han var eksentrisk. Han gikk visst kun i hvitt i den siste delen av sitt liv. Alle klærne, sko og strømper og bukser og skjorter, alt var bare hvitt. Hvitt, hvitt, hvitt. Og da er man litt eksentrisk. Da er man litt utenfor the mainstream, vil jeg påstå. Ja. Så der er vi enige, alle sammen, så langt. Megalomanisk. Han skulle ha sin vilje igjennom, uansett hva det måtte koste. Han var sjefen. Den ubestridte sjef. Og han tok over kontrollen av dette verdensberømte sanatorium, som faktisk hadde gjort oss syvendedagsadventister ganske berømte i denne verden. Det var presidenter der. Det var... Det var presidentfruer der, det var vitenskapsmenn Det var all verdens flotte mennesker på dette sanatoriet. Og de sugde til seg alt han Kellogg underviste dem i. Han var innovativ. Han faktisk talt skapte mange, mange instrumenter og redskaper som har kommet helsefolket til gode i ettertid. Han var et geni. Han var et stort geni, og han skrev den ene boken etter den andre. Og så kommer det som vi kaller Kellogg-krisen. Og Det skjedde sånn rundt århundredeskiftet. Battle-krigs metaforiske brann. Krisen rammer SDA. Denne mannen, Kellogg, hadde konspirert og samlet seg mennesker rundt seg. Og han aktet å ta over hele kontrollen av vårt helsearbeider. Han aktet å ta over kontrollen av det som SDA eide på den tid, Battle Creek sanatorium. Han ville bli sjefen. Han ville ordne opp etter sine egne prosedyrer. Og han startet en prosess som vi kan kalle avadventiseringsprosess. Han prøvde etter beste evne å avadventisere Battle Creeks. Adventistinstitusjoner, og spesielt Battle Å ja, Det skulle ikke liksom lukte adventisme, det skulle være noe som alle kunne trives i. Vekk med adventistnavnet, inn med et mer akseptabelt navn. Og Så gikk det slag i slag, og han omformet Battle til å bli et helsesenter som man, ja, man faktisk talte, man visste nesten ikke at det var en syvendedagsadventistinstitusjon. Og etter hvert så tok han over kontrollen fullstendig på dette stedet. I denne tid så møter Ellen G. White sin største utfordring gjennom sitt liv. Hun trodde hun skulle dø, for her var det et menneske som var så sterk, og som hadde konspirert og hadde alliert seg med dyktige leger. Dyktige pastorer, og de hadde en veldreid plan som gikk, over på, som gikk ut på å ta over kontrollen i syvendedagsadventistsamfunnet. Det var planen deres. Og hvis de hadde lykkes, så hadde ikke vi sittet her i dag. Vår bevegelse ville ha smuldret opp. Men takk og pris så elsker Gud sannheten for denne tid han sendte Jesus. Og han sendte Den hellige ånd inn i Ellen White slik at hun fikk mot og kraft til å stå imot denne formidable opprøreren. Doktor John Harvey Kellogg. Nå virker ikke denne og da har jeg, jo. Så vi kaller dette for Kellogg-konspirasjonen, for han konspirerte i, i, i sannhet. Han, han hadde en, en veldreiet plan, og, og hans mål var å ta over hele, hele saken. Og pga. dette så ble vår menighet i Battle Creek splittet. Ett parti var med Kellogg, og ett parti var med Ellen G. Wight. Og vår menighet hang der i en tråd. Hvordan skulle utfallet bli? SDA var ved å miste Battle Creek sanatorium, og de mistet det etter hvert. Ellen G. White refser og advarer. SDAs kirkestruktur blir reorganisert i 1901 etter råd fra Ellen G. White. Hun står der, denne lille kvinnen, og formaner forsamlingen i 1 12 time om at vi er nødt til å omorganisere oss, ellers så går dette her galt. Hun var modig, hun sto på. Og så er det at uh, Kellogg skriver denne boken 'The Living Temple', eller 'Det levende tempel'. Den blir bearbeidet. Og uh, panenteismen pan blir introdusert iblant oss, for første gang i klartekst. Lederne er blinde for problemet. Mange av lederne har faktisk talt. De støtter helhjertet om dette prosjektet. Og de føler at John Harvey Kellogg. Han må vi støtte. Han er verdensberømt. Han skriver godt. Og så ble det en kamp imot Ellen G. White sine tanker. Og derfor er det at Ellen White gir mange råd og advarsler i denne tid. F.eks. i 1898. Så ser Ellen G. White gudløse advokater rundt opprørerne. Hun skriver igjen og igjen La oss spre det verket. La oss ikke plassere alt saltet på én potet, men spre det utover, for dette er en verdensvid bevegelse. Vi har ikke råd til å satse alle våre kort på én og samme byen, Battlekrig, Mange advarsler fra Ellen Wight til Kellogg. Om å bruke penger på misjon, men han var utspekulert. Og måten han svarte henne hver gang Det var så utspekulert at det, det, det må ha vært noe diabolsk bak det. Og hun avslørte denne diabolske ånden bak Kellogg. Til og med så går det så langt at Ellen White advarer foreldre om å sende barna til Battle Creek. For at de skal gå på college der. Det er farlig å være til stede der. For djevelens ånd er så sterk. Og de vil bli, rø bli berørt av det. Og de vil bli forvandlet i sin karakter etter å ha vært der. Så hun skriver rundt til forskjellige foreldre. Ikke send barna deres. Det er, farlig, det er livsfarlig å sende barna der. Det var en helt annen ånd som hadde tatt kontroll over denne byen. Egewight advarer etter brannen. Om å bruke pengene på Battle Creek sanatorium, Mammoth-visjon. For den skulle komme til å brenne, den institusjonen. Og Ellen White advarte om disse tingene. Den brant. Og uh, vi skal se hva løsningen til Kellogg ble på dette problemet. Ellen White hun hadde lang erfaring med, og hun var spesialist på vranglære. Hver gang den onde prøvde å snike inn og vrangle her iblant oss, så var hun der. Sjekket hun på det og sto imot med bred front. Slik at den onde ikke skulle klare å vanne ut vårt budskap. Ødelegge dette vidunderlige budskapet som skal avslutte denne jordens historie. All ære til Gud. Det er han som gjør det gjennom sitt folk. Men hvis ikke vi har et klart budskap, så kan vi ikke avslutte verket. Budskapet må være rent. Budskapet må løfte opp Jesus Kristus. Budskapet må advare om den faren som henger der i luften. Og Gud brukte denne tjenerinnen til å utføre dette arbeidet. Helen White ser katastrofen komme. Battle Creek brenner. Og det var en grusom brann. Og institusjonen var dårlig forsikret. Den brenner til grunnen i 18.2.1902. Den var veldig dårlig forsikret. Og det ble et etterspill pga. dette. The Living Temple promoteres som redningsplanken av A.G. Daniels. Og det er nok hans livs største brøler, A.G. Daniels. Den kompetente generalkonferanseformannen. Han hadde, må ha hatt et svakt øyeblikk hvor han foreslo i en komité 'Ja, men vi kan redde dette sanatoriet. Vi kan bygge opp et nytt sanatorium.'" Og så kan vi samle penger inn ved at Keller, den berømte forfatteren, skriver en bok! Og så selger vi den boken! Og så kan vi bruke overskuddet, pengene, fra denne boken kan vi bruke til å bygge opp et nytt sanatorium. Ellen White hadde gjort det. Hun, hadde, hun solgte den boken som på norsk heter 'Ord som lever'. Den ble skrevet for at uh, man kunne forsamle inn penger til vår vår menighet, til vår bevegelse. Og man kunne jo gjøre det samme her. AG Daniels han var på parti med Ellen Gewaith, og han forsto ganske snart at han hadde gjort en stor brøler. Og Kellogg selv prøvde å få han ut som leder fra generalkonferansen. Det var et aktivt komplott for å fjerne enkelte av LNG G. sine støttespillere. Vekk ifra generalkonferansen, slik at han kunne styre den etter sitt eget hode. LNG G. White advarer mot boken. Boken trykkes via omveier på Review and Herald-trykkeriet, og det var veldig tragisk at man brukte vårt trykkeri til å trykke denne boken. Men det var ikke første gang man hadde trykket vranglære på revyen Herald-trykkeriet. Det var blitt standard, det å, å trykke litteratur som ikke holdt mål. Og Derfor har jeg stor beundring for Økotrykk, som nekter fullstendig å trykke litteratur som ikke er etter en viss standard. Og Gud velsigner Økotrykk pga. dette. Review and Harold-trykkeriet brenner den 30.9.1902. Det var jo en stor tragedie. Det var et stort trykkeri. Det, det største og mest fancy trykkeriet i hele Michigan. Så adventistene de satset alle sine kort i én by, og derfor hadde vi mammutinstitusjoner i den byen, mens det var få adventister ellers i verden. The Dime Tabernacle skulle også komme til å brenne. I 1922. Så vi kan si at Battle Creek brenner. Battle Creek brenner. Og Her er et av bildene. Og Her er bildet av forsiden til denne boken som skulle bli løsningen på det. 'The Living Temple' by John Harvey Kellogg. Og så har han printet en bibeltekst på forsiden. For Vranglære den går ofte hånd i hånd med de sterkeste og de beste bibeltekster. Så Man må liksom legge bibeltekstene på vektskålen og veie dem opp imot andre bibeltekster. Og Så må man finne ut av om er det, noe hold i det er det noe hold i dette. Og Her har han kalt forlaget ikke Reviewing Harold Publishing Association, men Good Health Publishing Company. 1903 ble den boken gitt ut. The Living Temple. John Harway Kellogg, den mest berømte SDA i USA populær helseforedragsholder. Han gir altså ut denne boken. Han er en suksessfull forfatter, og hans bøker de er sånn på 500-1000 sider. Jeg vet ikke om noen har sett hans bøker. De er enorme, de er kolossale. Og Når han skulle ut og sykle, løp sekretærene ved siden av og noterte når han ga dem de forskjellige beskjeder. Det var stadig vekk sekretærer rundt han. og det gikk Hurtig i svingene den gang for denne personen. Doktrinær, spekulativ, med vidtrekkende konsekvenser. Guds natur redefineres i denne boken. Den er panteistisk. Panenteisme 1 er en sånn en kristen form av panteisme. For panteisme er jo egentlig to greske ord, pan og theos, som er slått sammen. Pan betyr alt. Og theos betyr Gud, så med andre ord, Gud er i alt, og alt er i Gud. Men på en enteisme har man prøvd å lære å, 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 å lure inn en slags personlig Gud inn i det hele, men det er en vranglære fra begynnelse til slutt. Denne læren som da blir introdusert gjennom Kellocks bok, som mange pastorer støttet, så mange leger støttet, og som skulle bringe inn penger slik at det nye, tab, det nye Battle creek Sanatorium kunne, kunne bygges. Denne nye læren, den affekterer helligdomslæren. For uh, i vår tro og lære så er helligdommen hjertet. Og hvis helligdommen forsvinner, så forsvinner hele vår tro og lære. Det hviler fullstendig på helligdomslæren, og det hviler hvis vi skal være enda mer uh, Konkret så hviler det på datoen 1844. Hvis vi har tatt feil på 1844, jammen så kan vi egentlig bare pakke sammen. Og Det er jo forunderlig at det er en bevegelse i denne verden som heter Jehovas vitner. Og det er mange gode Jehovas vitner. Jeg ser på dem som en kopi av syvendedagsadventistene. For å overskygge oss, for å gi verden det gale inntrykket av oss. Og de har sin idé om, om tidsprofetier. De har nemlig en tidsprofeti som strekker seg 2520 år. Fra 607 før Kristus fram til 1914. og Den finner de grunnlag for i Daniel kapittel 4. Og i Daniel kapittel 4 så handler det om en, en, et tre som blir hogd ned. Og det er helt klart ifra konteksten der at det treet det må jo være nebukaneser. Og der står ingen hint i det kapittelet om at dette er en profeti som gjelder om fremtiden, annet enn fremtiden til nebukadneser. Uh, man bruker denne profetien og sier her er det snakk om en dag er et år. Og de syv tidene er derfor syv år. Syv ganger 360 det er 2520 år. Og Så kommer man fram til 1914. Og Husk at uh, Jehovas viten er en Avlegger av millerittbevegelsen, den første Jehovas vitne som startet Jehovas vitne Han heter Russel, og han ble omvendt til å tro på Bibelen av en millerittadventistforkynner. Så sier de samtidig at den profetien i Daniel kapittel 8, hvor det er klinkende klart at den handler om en lang, lang tid, fra, fra, fra oldtiden og, og, og inn i endens tid, altså tusener av år den, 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 den profetien der Nei, der er én dag det samme som ett år. Nei, én dag er det samme som én dag! Unnskyld, sier man. Og jeg hadde nettopp, og de er hyggelige mennesker. Jeg liker veldig godt Jehovas vitner. Jeg elsker å tale med dem. Og, og jeg tror Gud vil frelse mange av dem. Unnskyld at jeg sier det, men, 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 men han vil det. Men jeg tror at de har misforstått noe. For de har prøvd å mørklegge vår sak. For vet du hva de mener om Daniel kapittel 8? De mener at de 2300 aftener og morgener utløp 22. oktober 1944. 22. oktober 1944. Og det er så mange likheter mellom oss og dem at det er helt utrolig, men det er alltid en tvist. Alltid en tvist. Og det sier jeg til dem. det sier jeg til dem, og de blir svarskyldige. De kan ikke forklare dette. Men det var ikke det jeg skulle snakke om her i dag. da. Det lå ikke i mine papirer i det hele tatt. Bare kom inn på det nå. Men helligdommen, den er viktig. Den, denne boken den skulle hjelpe til å bygge et nytt sanatorium. Og Kellogg han var smart. han. Han tenkte Ja, men la oss få ungdommen til å kolportere denne boken. Og Så startet han opp igjen Battle Creek College, som hadde blitt flyttet til Berrien Springs. Og Så startet han dette collegeet opp, og så advarer jo Ellen Wype på det sterkeste. De ikke det. Men disse ungdommene som kommer der, de blir oppmuntret av lærere og andre til å skrive brev hjem til mor og far, hvor de skriver at 'Å, det er så godt å være her i Battle Creek College'. og Hvilket moderhjerte er det ikke som smelter når de får en slik beskjed? Og Så sender de denne boken, 'Den levende tempel', eller 'The living temple', sender de det ut til alle konferansene. og Så formidler de denne boken til ungdomscampene og til disse sommerleirene. og Så blir det stor ståhei, og hundrevis av unge kolportører blir engasjert i å spre denne boken. Altså et voldsomt komplott. Ungdomskolportører rekrutteres på sommerleirene. Og W.A. Spicer, misjonær fra India, han så problemet. Han hadde vært i India, og jeg tror dette som heter Spicer College Det, det er navngitt etter ham, og han kjente veldig godt til hinduismen. Og hinduisme er basert på det panteistiske system, så når han leste 'The Living Temple', så, så han med en gang dette er panteisme, farlig, farlig lære, som faktisk talt Eliminerer vår tro og lære for helligdommen i himmelen. Den, den blir veldig irrelevant. Nå er, nå er alt Gud, og Gud er alt. Og renselsen av helligdommen, ja, men det er i våre hjerter, det. Og ikke opp i himmelen. Og de så denne faren. Og hvis du begynner på den veien, så ryker jo Guds lov også, for i det aller helligste så har du de ti bud, som ligger der på stentavlen nede i paktens ark. Og så er dommen også forbi, og alt sammen så pulveriseres vårt budskap. Hvis man går løs på helligdomstjenesten, så, så pulveriseres vårt budskap. Og Det er derfor det er helligdommen som har blitt angrepet av alle kritikere av SDA. opp tidene. Helligdommen, helligdom. Hvis vi bare kan få, få, få den vekk Ja, men så har vi ødelagt SDA. Og det så Ellen White, denne faren. The Living Temple. To av fem i denne generalkonferansens komité stemte mot å trykke boken. Det var første runde. Man bestemte seg at, at man skulle trykke denne boken. Men så kom saken videre til et høstmøte hvor generalkonferansen var samlet. og Da ble det bestemt ikke å trykke boken. Men du vet Når man får et nei, så er det alltid ti andre omveier å gå. og Det fant jo Kellerg ut av. Så boken blir trykt via omveier. Og 5000 eksemplarer blir trykket på revyen Herald-trykkeriet. For en forræderi mot LNG White. For et Wides. Og uh, det skulle jo gå galt. Her har vi altså det nye Battle Creek-sanatorium som ble bygd. Formidabel bygning. 300 meter lang fasade langs Washington Street. Og tre... Tre sidebygninger som du kan se bak der. Den kunne ta 1000 gjester. Ellen White sa at hvis det skal bygges opp, så må det være rundt 100 gjester. Men 1000 gjester kunne det ta, og 1000 arbeidere. Og dette ble da det mest formidable sanatorium i hele verden. Og disse forskjellige berømtheter flokket seg til dette stedet. Men det var nå i Kelloggs eie. Og Etter hvert har jo ikke han Guds gunst, så så blir det overtatt av myndighetene. Det blir også lagt til en stor bygning der på siden av dette Battle creek Sanatorium. En voldsom bygning. Er det Noen som har sett den, forresten? Noen som har vært der? Ja. Det er en enorm bygning. Og Den lå brakk også visstnok veldig lenge. Kellogg selv flyttet til Florida. Og, og startet opp noe mer moderat der nede. Og så kommer vi til alfa og omega. Og jeg har bare prøvd å bygge opp historien så vi kan forstå dilemmaet som finner sted her. For LNG G. hun advarer om alvorlige prognoser som ligger fremfor oss. 'Kellorg-krisen er alfa', skriver hun. 'Kellarg-krisen er alfa.' Og Så skriver hun at omega kommer med økt styrke. Alfa er jo den første bokstaven i det greske alfabetet. Og mellom alfa og omega er det mange mange bokstaver. Så derfor må vi forstå omega som det frafallet og den krisen som skal finne sted like før Jesus kommer igjen annen gang. Og i alfa alfaopprøret var all verdens vranglærere inkludert. Og det vil også være mange vranglærere inkludert i omega-frafallet. Omega er den siste bokstaven i det greske alfabetet. Mellom disse bokstavene er det mange andre. Derfor er omega designert for tiden like før Jesu annet kommer. Altså den første og den siste bokstaven. Så når vi snakker om alfa og omega i Bibelen, så tenker vi på Jesus Kristus. Han var den første, og han vil være den siste. Han er den selveksisterende. Han er den som alltid er. Før het han Mikael. Og før universet ble skapt, så vet ikke jeg hva han hette, men han hette kanskje noe annet. da. Men uh, Jesus han er den sanne alfa og omega. Men her er det snakk om det motsatte, et frafall. Alfa-opprøret, eller frafallet, holdt på å knekke oss som et folk. Omega vil bli enda mer kritisk for vårt folk. Og det ligger der i fremtiden, dette omega-frafallet. Og Når vi ser hvilke muskler den onde kan vise gjennom en person som Kellogg, så kan vi bare skjelve tanken på hva som kommer. Der kommer et forferdelig frafall. Her har vi et sitat fra på fast grunn som heter 'Selected Messages'. I den engelske opprinnelige utgaven. Og Da kan du gå til denne siden til Henning Pedersen, som heter EFATA, punktum DK. Så kan du kikke på den engelske. 'Selected Messages', bin1. Så kan du gå henover horisontalt, og så kan du finne under 'Norge', så kan du finne på fast grunn. Og det er oversatt. Altså, er veldig veldig mye oversatt. Her skriver Elma Eidt Etter hvert som vi leste for, for hun og hennes, hennes uh, sønn de bestemte, Det var sønnen som sa til henne du må lese denne her boka. Hun hadde jo sett i synet at dette her var veldig galt. Så sønnen presser på å lese det, og så bestemmer de seg for å lese sammen. Og De leser det første kapittelet. Vi skal lese det som står her. Etter hvert som vi leste, Kjente jeg igjen de teorier jeg hadde fått pålegg om å advare mot i den første delen av mitt tjenestetid? Da jeg første gang forlot staten Maine, var det for å reise gjennom Vermont og Massachusetts med et vitnesbyrd som gikk imot slike teorier. Boken inneholder disse teorienes alfa, skriver hun om boken The Living Temple. Levende Tempel. Jeg visste at Omega snart ville komme, og jeg var redd for hvordan det kunne gå vårt folk. Jeg visste at jeg måtte advare våre medlemmer om å la seg lokke inn i en diskusjon om stedet der Gud bor, og om hans natur. Det som er skrevet om dette spørsmålet, er ikke riktig. Skriftstedene som er anført til støtte for teorien i boken, er misbrukt. Og Så skriver hun videre i den samme boken, side 196.: Jeg er blitt bedt om å si tydelig fra. Og det var jo en himmelsk budsender som, send, som, som ga henne denne beskjeden. jeg har blitt bedt om å si tydelig fra. møtet med fasthet, og uten å nøle er beskjeden jeg fikk. Men det må ikke skje på den måten at våre aktive evangelister blir tatt ut av sin virksomhet for å undersøke læresetninger det er strid om. Det er ikke nødvendig med en slik undersøkelse. I boken 'Living Temple' kommer Alfa av det farlige frafallet til syne. Omega kommer senere. Og vil bli godtatt av dem som ikke vil lytte til den advarsel Gud har gitt. Og Det er grunnen derfor jeg står her. Det er for å fortelle at hvis du tror Ellen G. White er en profet, så skal du vite det. At det kommer et uhyggelig frafall før Jesus kommer igjen annen gang. Et voldsomt frafall. Og du vet, vi har mye å frykte for fremtiden. Vi har veldig mye å frykte for fremtiden, for ikke bare skal dette frafallet komme, men noe så uhyggelig skal finne sted. Djevelen selv, den mest utspekulerte skapning i universet, mesterbedrageren, morderen, den første synder, han skal fremstå i levende fysisk skikkelse fremfor verdens befolkning. Han skal spasere rundt i denne verden og presentere seg som Jesus Kristus. Og Verden vil bøye seg ned for ham. Og Det vil bli nesten det uimotståelige bedrageri. Hvis ikke vi kjenner Jesus Kristus i våre hjerter, og hvis ikke vi har et forhold med Guds ord og lever etter Guds ord, så vil vi bli kjørt over i det bedrageriet. Det kommer. Det kommer. Og Ellen White snakker om disse tingene. Hun har blitt bedt om å si tydelig fra, møte med fasthet og uten å nøle. 'Ta ikke feil', skriver hun på side 194. 'Mange kommer til å falle fra troen.' 'De skal holde seg til ånder som fører vill, og til lærdommer som stammer fra onde makter.' Foran oss har vi det som er alfa. I denne faren. Omega vil bli en skremmende opplevelse. Det kommer, og vi må være på vakt. Du husker for to dager siden? Så lovet jeg noe. Noen ganger angrer man litt på det man lover. Men det ble jo tatt opp på video, og det var mange vitner til mitt løfte. Så man må nesten holde det løftet. Og Her har vi det første jeg påsto. Har Ignatius Loiollas og jesuittenes metode og ånd sneket seg inn blant protestantene i dag? Til det er svaret et klungende klart ja. Vil Ignatius Loiollas og jesuittenes metode og ånd snike seg inn i SDA-menigheten, og menn i en Veggie-utgave, før det hele braker sammen? Og Det er jo et veldig alvorlig spørsmål. Vil jesuittenes ånd, som vi finner så klart uttrykt i, det, i den boken som Mignatius av Lojola skrev som heter 'Spiritual Exercises', 'Spirituelle øvelser', vil den ånden snike seg inn i blant oss? Og Hvis den ånden sniker seg inn i blant oss, vil den også uttrykke seg i samme type metoder, om enn, i en kjærlig utgave. Det er det store spørsmålet. Og som jeg sa, mitt svar på dette spørsmålet må vi vente med til torsdag klokken 16.00. Og nå, nå Nå kommer det. Nå kommer det. Og før jeg Før jeg gir dette svaret, og det holder jo bare å gi ett sitat for det jeg påstår her Vil Ignatius Lojolas og jesuittenes metode og snike seg inn? Vil altså Vil vil det si altså det er fremtiden? Det kan være fremtiden for oss som sitter her nå. Jeg har ikke sagt at det har vært, så jeg er veldig forsiktig da. Så det er noe som også kan ligge i fremtiden. Men her står det Vil denne snike seg inn? Og nå kommer svaret. Men før jeg gir dette svaret så kan vi lese det som står imot historiens klimaks. Og Dere kjenner den boken. Og Før vi leser dette, før du kikker på skjermen her, så, så vil jeg gjerne referere til en som heter Karsten Johnsen. Den fremste intellektuelle og fremste filosof som adventistsamfunnet har båret frem i vår del av verden. Og jeg mener han er den en, en klartenkt person som hadde virkelige begreper på det han uttalte seg om. Han kunne ta feil på noen punkter, men han, han var klar og tydelig i sine skriverier, og han var modig. Og han har skrevet en bok som heter 'Omega-2'. Han har som overskrift, med tykk, tykk sort skrift med bit bakgrunn 'The Satanic Dynamics of Modern Philosophies Infiltrating the End-Time Church'. Så den sataniske dynamikk av moderne filosofi som infiltrerer endetidsmenigheten. Og jeg vil anbefale å kjøpe den boken. Jeg tror at norsk bokforlag selger denne boken, og det må vi gi dem kreditt for. Dette er en fantastisk interessant bok som vil opplyse oss om, om denne kampen mellom godt og ondt. La oss lese det hun skriver om jesuittene. For det er Mange i forsamlingen her som ikke kjenner jesuittenes ånd, hva de står for. Og Man hører ordet jesuitt her og man hører ordet der. Men Lyalland White i hennes mektige bok 'Mot historisk klimaks' forklarer for oss hva jesuittene sto for på 1500-tallet. Og Vi vet det at Adolf Hitler han, han var veldig betatt av jesuittordenen. Og når de bygde opp nazisystemet, så, så var det, tror jeg, noe av modellen deres. Og du vet, djevelen, når han skal angripe noe, så bruker han det beste han har av verktøy rundt seg. Og det han gjorde på 1500-tallet Vær du sikker, når han skal gå til angrep i den siste tid, så har han lært av sine feil på 1500-tallet. Og han har også lært av sine feil på det som var generalprøven på den siste tid som vi så i nazitida. For over 50 år siden, for der var Satan i fullt firsprang. Det er det ingen som kan nekte på. Et ondskapens system som verden aldri har sett før. Og dette systemet Der var Satan. Og han hadde sin generalprøve på den siste tid. Og når den siste tid kommer så vil han selvfølgelig ta lærdom fra det som skjedde på 1500-tallet og det som skjedde på nazitiden. Så det siste bedrageriet det kommer i kjærlighetens tegn. Det kommer ikke med en villmann som ser ut som Adolf Hitler. Men det kommer med i kjærlighetens tegn. Og det blir, kommer til å bli et komplett, sofistikert bedrageri som de fleste vil falle for. Og Bibelen lærer oss det. At det blir et stort mannefall i denne verden. Se hvordan de opererte på 1500-tallet. Overalt i kristenheten var protestantismen truet av sterke fiender. Etter reformasjonens første seier hadde Romerkirken samlet nye tropper og håpet nå no å kunne knuse den, knuse altså reformasjonen. På denne tiden ble jesuittordenen stiftet. Den grusomste og mest hensynsløse og mektigste forsvarer av pavedømmet. Ordensmedlemmene var avskåret fra jordiske forbindelser og menneskelige interesser. De var døde for naturlige følelser, og deres fornuft og samvittighet var brakt til taushet. De kjente ikke andre lover og forpliktelser enn dem som gjaldt deres egen orden, og intet annet ansvar enn det å utvide deres makt. De som hadde tatt imot Kristi evangelium hadde fått kraft til å møte farer og lidelser. De tålte kulde, sult, slit og fattigdom, men holdt sannhetens fane opp til tross for fengsel, tortur og bål. For å bekjempe dem ble jesuittene innpodet med en fanatisme som satte dem i stand til å utholde lignende farer og motarbeide sannhetens makt med alle falske våpen. Ingen forbrytelse var for stor til at de kunne begå den. Ikke noe bedrageri for skjofelt til at de kunne utføre det. Ingen rolle for vanskelig til at de kunne gå inn i den. De hadde gitt løftet om, om evig fattigdom, men deres bevisste mål var å skaffe seg rikdom og makt for å kunne knuse protestantismen og gjenopprette pavens suverenitet. Som ordensmedlemmer spilte de fromhetens rolle. De besøkte fengsler og hospitaler og hjalp de syke og fattige. De hevdet at de hadde forsaket verden og bar Jesu hellige navn. Han som gikk omkring og gjorde vel. Men under dette uklanderlige ytre skjulte det seg ofte kriminelle og morderiske hensikter. Et grunnprinsipp i ordenen var at hensikten hellig og milde, Derfor var løgn, tyveri, mord og mened ikke bare tillatt, men også rosverdig når det tjente kirkens interesser. Under forskjellige forkledninger fikk jesuittene adgang til statens embeter og oppnådde å bli kongens rådgivere, som formet landets politikk. De ble tjenere for å spionere på sine herrer. De opprettet høyskoler for sønnene til fyrster. Og adelsmenn og allmueskoler for vanlige folk. Også barn av protestantiske foreldre ble opplært i katolske seremonier. All den pump og prakt som preget katolsk gudstjeneste, ble utfoldet for å forvirre sinnet og gripe fantasien. Slik forrådte sønnene den frihet som fedrene deres hadde slitt og blødd for. Jesuittene bredte seg raskt utover hele Europa. Over alt hvor de kom, fikk katolisismen nytt liv. For at de skulle få større makt, ble det bestemt at, in, at inkvisisjonen skulle gjenopprettes. gjenopprettes. Husk, den ble opprettet på 1200-1300-tallet, men den skulle gjenopprettes igjen. Det er jo uhyggelige ord. Men de kommer fra boken mot historiens klimaks, som vi skal spre. Det er den boken Ellen White skriver, er den viktigste boken hun har skrevet i sitt liv. Det er den viktigste boken å få ut for massene. Og personlig så står jeg her i dag på grunn av den boken. Jeg ble en syvendedagsadventist på grunn av den boken. Er det andre her som har blitt syvendedagsadventister på grunn av den boken? Ja? Mange har blitt, Det er én her i forsamlingen, en kolportør fra Mattesson-skolen, kom og banka på døra hans for mange år siden og, og delte på Begge to sitter her i dag. Han som banket på døren og, og solgte mot historiens klimaks, han sitter her. Og han som tok imot og kjøpte denne boken, han sitter også her i dag. Og Det gikk to-tre dager, og han satt og leste den fra perm til perm. og Han var helt i hundre, og så besøkte han Mattesson-skolen. Og i dag er han en sterk adventist. Mange mange har sett lyset. Nå er grunnen til at det ikke er ikke så veldig mange her som reiste opp hånden den hvorfor? Det er fordi at de fleste av dere har blitt født inn i adventistsystemet. Men de som ikke har blitt født inn i adventissystemet, veldig mange av dem de har kommet med pga. den boken. Og Når jeg skal vise dette lysbildet etterpå, så er det ikke for å klandre noen enkeltperson. For vedkommende Kanskje ikke vedkommende har lest ordene imot historiens klimaks, men i vårt flaggskipblad i denne verden Og vårt flaggskippmagasin heter Adventist Review Der ble det publisert et nummer som ble delt ut et offisielt til vårt flaggskippmagasin Det mest prominente nyhetsmagasinet vi har i denne verden. Der ble det publisert et nummer som skulle handle om åndelighet. I 1997. Og I det nummeret så blir det nevnt og Jeg vil ikke dømme hensikten til vedkommende som nevner disse klassiske perlene av bøker som vi burde lese for å høyne vårt åndelige liv. Men jeg skal vise det Jeg måtte faktisk jeg er jo ikke noe noen sånn computernerd, så jeg måtte først gå på Internett og ta med kameraet mitt. til PowerPoint-presentasjon. Hadde jeg snakket med noen av ekspertene bak der, så kunne det blitt et mye bedre bilde. Men her ser dere fra, offisielt fra dette bladet i 1997. Adventist Review, 29. mai 1997, side 34, så står det «Eleven gems for spiritual growth». 11 ed edelstener for at vår åndelige liv kan høynes les disse bøkene, så blir du en, en bedre person, så står det 'Ignatius Loyola', 'The Spiritual Exercises'. Det er en av de elleve som blir anbefalt fra vårt hovedmagasin. Og Hvis man våger å, å skrive det på trykk uten at det skal poengteres av syvendedagsadventister, ja, men da har man ikke tenkt langt. For det er jo ikke noe hemmelighet. Det er jo noe som er publisert for hele verden. at de åndelige øvelsene til Ignatius Lojolla er god lesning for 7. dagsadventister. Har jeg bevist mitt poeng, at det vil snike seg inn iblant oss? Poenget er bevist, ja. Og det er bare én ting, men det er mange, mange, mange også. Vi skal dele ut et hefte etterpå, og det er ikke for å klandre menigheten på noen som helst måte. Ingen enkeltpersoner, men bare for å få det bekreftet. At det er noe som foregår som vi må ta stilling til. Gud. Han forteller klart i sitt ord i første så står det der klart og tydelig at vi skal ikke lage partier. Vi skal ikke lage partier. Det er synd å lage partier. Vi skal være ett folk. Senere så står det i den samme boken til Paulus det må være partier blant dere, slik at de ekte kan bli åpenbart. Da er det viktig når det er et faktum at det er partier, at vi er på det riktige partiet. At du er på det riktige partiet, at jeg er på det riktige partiet. For menigheten vil bli splitta. Jeg sier ikke at det er ditten eller datten, jeg bare sier at menigheten vil bli splitta. Det er de klare ordene fra profetiens ånd. Og Da gjelder det å stå på den riktige siden, så ikke vi blir forført. Og Jeg vil ikke definere hva den riktige siden Du kan koble de tingene selv. Men her skriver Ellen White det siste jeg skal si. her. Hun, I denne boken på fast grunn så oppsummerer hun alle de punktene som vil være en del av omega-frafallet. Alle punktene som vil være en del av omega-frafallet, vil bli oppsummert. Det er flere punkter, men du vet, vi kan jo ikke sitte her hele ettermiddagen og kvelden. Så jeg har bare tatt ut ett avsnitt fra på fast grunn. Sidene 201 til 202, og vi skal lese det, og jeg har uthevet det som vi skal legge merke til, som hun sier blir omega-frafallet. Sjelefienden forsøker å vinne gjengklang for den tanken at det må skje en fornyelse blant syvendedagsadventistene. Altså en falsk vekkelse. At denne reformasjonen må bestå i å forkaste de trospunkter som har vært de bærende pilarer for vår tro, og i å foreta en omorganisering. En omorganisering. Men hva ville følgen bli av den slags reformasjon? Hva ville den resultere i? De har de sannhetsprinsipper Gud i sin visdom har gitt den siste menighet, ville bli forkastet. Vi ville få en ny form for religion. En ny form for religion. De fundamentale prinsipper som har utgjort grunnlaget for denne bevegelsen i de siste 50 år, ville bli betraktet som villfarelse. Vi ville få en ny form for organisasjon. Og nye slags bøker ville bli skrevet. Nye slags bøker ville bli skrevet. Vi ville få et system av intellektuell filosofi. Lederne for dette nye systemet ville gå i gang i byen og gjøre en storartet innsats der. Sabbaten ville naturligvis få liten betydning. Og det vil også den skaper Og Nå må jeg si noe alvorlig. Og jeg må bare si det. Det er én ting jeg ikke forstår iblant oss. Det er det at det, fra høyeste hold så har vi blitt oppmuntret til at ungdommen skal skulke unna én gudstjeneste i året. Kjenner dere til det? Vi skal skippe én sabbat hvert år. For da skal vi ut på gaten og gjøre godt. Kjenner dere ikke til det? Hva? Høyre. Ja. Jeg må bare si det er godt, det som skjer. Men har vi noe mandat fra himmelen til å si at denne sabbaten så behøver vi ikke å være i Guds menighet? Denne sabbaten så skal vi være ute. Alle som er en, Åtte millioner. Jeg vet at jeg sier noe som er så kontroversielt, men jeg har tenkt og tenkt på det. Er det riktig å si at én sabbat vi, Det som står i Hebreabrevet som står at vi, vi skal ikke holde oss unna menigheten når den møtes Er det riktig å si det at jo, vi har mandat til å si at én sabbat så kan vi ut og gjøre godt? Har vi det? Vi har ikke det, nei. Det er min mening. Men dere kan mene hva dere vil. Jeg står for det jeg mener. Men jeg vil bare at dere skal tenke over det. Når det står her at sabbaten ville naturligvis få liten betydning og Det ville også den Der er til og med skrevet bøker blant oss som går ut på at på sabbaten så kan vi dra rundt til familier og snekre og hjelpe dem i hagen og alt dette her når de trenger hjelp. Så man gjør noe godt som en rettferdiggjørelse for å bryte sabbaten. Og Det er noe som vi burde virkelig tenke dypt over. Vi kan gjøre disse tingene på andre dager i uken, men ikke på sabbaten. Og Jeg vet det at jeg kommer til blir forfulgt for det jeg sier nå, derfor må dere be for meg. Men jeg har blitt forfulgt før, så det kan vi ta med et smil også. Her står det videre Ingenting ville få lov å stå i veien for denne nye bevegelsen. En veldig autoritær bevegelse. Vi kan kalle det for ja, Jeg skal ikke si ordet her. Lederne ville fremholde at vi må søke det gode og ikke det onde. Men når Gud blir fjernet, vil de bli avhengig av ren menneskelig kraft, og uten Gud er den verdiløs. Huset ville bli bygget på sand, og stormen ville feie alt bort. Hvem har myndighet til å sette i gang en slik bevegelse? Vi har vår Bibel, vi har vår tidligere erfaring som er blitt bevitnet ved Den hellige ånds mirakuløse virksomhet. Vi har en sannhet som ikke tillater noe kompromiss. Skal vi ikke da forkaste alt som ikke har harmoni med denne sannhet? Jeg har nølt, skriver hun. Og det er hjerteskjærende for Ellen Wight å skrive disse ordene. Jeg har nølt, skriver hun. Og ventet med å sende ut dette som Herrens Ånd tilskyndet meg til å skrive. Jeg ønsket ikke å bli nødt til å avsløre den villedende innflytelsen i disse falske teoriene, men Gud har styrt det slik at denne villfarelsen må bli møtt. Dere er fri til å velge hva dere vil tro om denne saken. Jeg har nå klarhet i mitt eget sinn. Neste avsnitt i på fast grunn. Et isfjell. Styr rett på et veldig berømt kapittel hos Ellen G. Og Der får hun se et syn, et skip og et stort isfjell. Hold deg fast til Jesus og hans ord, det kommer til å riste kraftig. Og så skriver hun Den traff med et brak. Så istedenfor å prøve å kjøre klar i isfjellet, så skulle man styre rett på isfjellet. Den traff med et brak, det var et fryktelig støt. Og isfjellet ble knust i biter som haglet ned på dekket med et tordenbrak. Passasjerene ble voldsomt rystet ved sammenstøtet, men ingen mistet livet. Båten hadde fått skader, men den kunne repareres. Så fortsatte den i sin kurs. Gud vil sørge for at menigheten overlever. Gud elsker sitt folk. Og måtte vi alle holde fast i masten. Måtte vi alle be til Gud at vi kommer sikker igjennom i den krisetiden som ligger foran oss. Hvis vi sier at vi tror Jesus kommer snart igjen, og det gjør mange av oss, da må vi også si at disse tingene her vil skje før Jesus kommer igjen. For de kommer ikke til å skje etter Jesus har kommet igjen. Så derfor, er de ganske snart foran oss. Så må Gud hjelpe oss, og må Gud ta vekk de ordene som jeg sa for mye. Og legge til de som jeg sa for lite. Skal vi be til Gud? Kjære Far i himmelen. Jeg takker og priser deg i Jesu navnet, for din store kjærlighet og godhet mot ditt folk. Du har bringt oss snart trygt i havn. Og du har skjermet om ditt folk i så lang tid. Og du vil ikke slippe oss nå. Nå som vi er ved å møte det største isfjellet noensinne i vårt samfunns historie. Velsign du alle syvendedagsadventister i denne verden. Velsign alle ledere i denne verden, alle pastorer, alle leger, alle fornemme iblant oss. Jeg ber deg, gode Gud, at du må sette en, sende en vekkelsesånd over oss alle. sammen. Og jeg trenger den mest av alle. Gode Gud i himmelen, vekk oss opp fra vår laudikeiske tilstand. Og den tilstanden, den er både konservativ og liberal i. Vi er en del av den tilstanden, så mange, så mange av oss. Gode Gud i himmelen, vi innser at det hjelper ikke å bare kjenne teorien. Det må være en levende Kristus som bor ved Den hellige ånd i våre hjerter, hvis det skal være håp for oss. Hjelp oss å sende den ånden. Hjelp meg, gode Gud. Jeg trenger den mest av alle sammen. Vi takker og vi priser det for alle dine nådegaver. Og vi ber i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Amen.